her på flyplassen møter vi framtida for maten i Finnmark. Dette er elevene ved kokkelinja på Alta videregående skole. De har laget nydelige retter av lokale råvarer som laks og reinsdyr. Dette skal jeg nyte. Du skal få se billetter for første del av turen vår fra Tromsø i dag tidlig. Ja, her henger det fantastiske billetter. Maleri av vår kong Harald. Dette er et spesielt prosjekt, Karl. Ja, vi har reist rundt cirka et år med Sisa Kultursenter i hele Norge. Og fått folk til å være med og male. Være med. Og, altså, saken er at vi prøver å få folk sammen om et felles prosjekt. Og et felles prosjekt er for eksempel sånn som et maleri. Ja, og det er altså en 30-40 stykker som har bidratt på hver eneste maleri. Så hvis jeg er med her nå... Sånn, litt, så kan du male flere, Karl. Nydelig, nydelig. Nå er jeg også med og malt kongen, sammen med Sisa Kultursenter, sånn som tusenvis av andre. Vi skal slutte for kvelden her i Alta. Du kan gå inn på TV2.no og se ruta vår videre. Du kan ta bilder, hashtag fly med oss, og legge det ut på Instagram. I morgen klokka 10.00, da reiser vi til Hammerfest.